Halla, hva gjør du? Bæsjer du? Hvorfor sitter du sånn? Åja, hun leser. Jeg trodde kanskje hun bæsjer. Yo! Hjertelig velkommen! Hyggelig! Stas å se deg! Wow! Hjertelig velkommen til episode 2 av verdens mest koselige spill. Dette har jeg spilt inn live på twitch.tv/HanderIsak, så jeg anbefaler å ta turen nedom der hvis du har lyst til å se meg spille dette spillet live, liksom hele prosessen. Det er veldig koselig, og det er gøy, og vi kan chatte og ja, gjøre ting. Hurra! Uansett, kos deg masse med videoen, og ikke glem å abonner. Det er veldig hyggelig det også. Ok, stas. Vi snakkes. Let's go! Ja! Ja, ja, ja. Betyr det ekstra cash? Fordi jeg fullførte oppdraget. Dude! Come on, let's go, gamers! Er det bare å selge alt? Å, jeg fikk en gull 17. Let's go! Jeg bare selger alle. Eller er det dumt? Hva mer var det vi måtte gjøre? Build a coop? Coop ops, liksom? Eller coop ekstra? Jeg kan tydeligvis ha dyr der. Det er ikke lov på min lokale butikk, men greit nok. Ok, vent da, er det sånn at... Hvem var... Ok, vi må huske at på søndagen så var Louis bursdag. Det må jeg hukse på. Hallo, Elliot. Hallo, gutter krutt. Wow, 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 toxic. Nam, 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 daffodil. Åh, fontene. Ja, det er jo smart å bare samle ting. Burde jeg gi folk gaver, kanskje? Kanskje gi meg noe tilbake. Lekeplass, nice. Greit å vite. Åh, hei der. Åh, hei, Mark. Halla, Louis. Ah, det var samfunnshuset. Eller resten av det. Du brukte å være veldig aktivt der. Men ikke nå lenger. Men hør på meg. Det ser ut som en gammel dust. Ja, det gjør det. Oi, de joja-folka. Vil, de vil ha stedet så de kan lage et varehus. Ok. Kunne trengt pengene. Men vil ikke selge det. Han er attached. Hvis noen til kjøper medlemskap i joja-ko, så selger han det. Det er et ultimatum. La oss gå på innsida. Jeg vil se inne. Yes. Vi får se inne. Ho. En geléklump? Hva? Det er en geléklump. Der, se. Brø. Hallucinerer jeg? Har jeg tatt LSD før jeg gikk inn hit? Er det noe galt med det? Jeg så noe. Ja, ok. Kanskje en rotte. Jeg tror ikke det var en rotte. Der er den igjen! Jeg må ikke... Jeg har ikke drukket nå. Rart. Er det den joja-colaen? Åh, du bekymrer meg. Ikke si at de sparker meg ut for at jeg hallucinerer. Ok, jeg drar hjem. Han trenger lunsj. Er det noen barn på lekeplassen? Nei. En fyr som meg med den barten jeg har burde kanskje ikke spørre om det. Men jeg har ikke møtt på noen politikonstabler i denne byen, så jeg bare satser på at jeg kan gjøre akkurat det jeg vil. Her kommer vi, Clinton. Vi har noe til deg. Gode. Gi meg noe. Var ikke det den samme greia som i sted? Jumbo, right? Men da kan vi selge den. De sa jo noe. Jeg fikk et brev om det der steinbruddet. Om at det var liksom i orden. Easy cash. Det der må jo være verdt millioner, sier vi. Se her. Oh! Yo! Malon. Jeg bare så nedover denne mineshaften her. Ai, ai. Abandoned mineshaft. Dette er basically Minecraft. Oi, jeg får en gave eller en ting. Bro, han ga meg et sverd! Rustent sverd, men fortsatt. Vi gønner. Åh, oh, dette er litt sketchy. Åh! Oh. Enda en vei ned, men jeg vil ha steiner. Oi, folkens, ser dere? Nå er det plutselig en health bar. Det betyr at det er noen sketchy greier her nede. Åh, oh, her er noen greier! Åh, oh, kopper! Let's go! Vi er rike! Jeg tror jeg kan selge kopper før. Jeg har allerede gått om for... Åh, oh, de der beveger seg. Ikke i et mønster. Ok. Gå av sted. Au, au, au. Hallo. Jeg dø. Dø da! Ok. De var ikke så sk... Jeg var redd jeg skulle dø. Nå er det mørkt. Men jeg har masse loot. Så det er ikke noe stress. Jeg kommer til å bli rik. Her er det et hus.
Wow. Okej, jag får inte lov att komma in till det här medan med klubben. Wow. Dåligt gjort. Let's go. Level 1 farming. Nu kan jag laga Scarecrow. Det må vi fixa. Det må vi göra. Vi är rika. 1000 G på en dag. Let's go. Parsnip stacks. Let's go. Har jag råd att backpacka? Okej, nu. Vi får se. Vi får se. Kanske jag får någon mer grejer nu. Bam. Oh, cutscene. Halla. Hej Clint. Clintern. Ja. Jag var flink och knuser steina. Det är väldigt bra. Clint skryter mig. Hvis du vill, oh, hvis du vill utnytta grejerna så gott som möjligt så trenger du en ovn. Okej. Okay. Oj, oj, oj. Han har någon tegning, ja. Så jag kan få den. Åh, oh, blueprints, let's go! Jag älskar plantegningen. Okej, okay, så basically jag har lärt mig hur man crafter en ovn. Men det visste jag från förr, det är 8 stein. Sån är det i alla fall i Minecraft, och jag regnar med att det är samma här. Kanske inte. Okej, okay, låt oss ta brev först. Du har utforskat. Hvis du kan dräpa 10 slimfolk, så får du vara med i klubben. Let's go! Jag kan lage Scarecrow. Endelig. Hvordan? 50 wood, 1 kull, 20 fiber. Det tror jag har, kanske. Selvfølgelig har jag det. Craft. Let's go! Easy. Jag ska putta den, va? Jag regnar med att hvis jag putter den här så fixar den hela gården min. Eller? Så, det här är som en ny... Oh, ny erfaring! Thunder Egg! Fick vi nettopp basically drageegget? Har vi slått den dragen nu? Hade inte ett uppdrag som var sån bara gå in hit och utforsk? Ja. Kan inte klicka på någonting som helst. Detta var ju waste. Kan jag ödelägga det? Nej. Nej, okej. Okay. Ja väl. Har jag klart uppdraget nu? Oh. Oh. Vad är detta? Det där klarar inte jag att tolka. Är det någon som kan detta språket? Är detta svensk? Är det någon som kan svensk i chatten? Som kan tolka det? Oj. Oh. Kildene mine forteller meg at du har poket rundt i community-senteret. Kom på besøk til meg. Ja, i det tårnet! Stemmer det! Han har informasjon om rotteproblemet. Plutselig kan han lytte seg senere. Ok, ok, ok. Oh, sardin? Linus vil ha sardin? Det fikser vi. Vi er basically bestevenner med Linus. Men seriøst, jeg trenger en bra gave. Og jeg vil ikke bruke masse cash. Jeg må finne en blomst. Åpen fra klokka 9. Vet du hva? Da fisker jeg. Da fisker jeg frem til klokka 9. Kanskje han liker fisk? Spørsmålstegn. Clinton gjør greia di. Enda en av den. Jeg vet ikke hvor verdifull den var. Og enda en av den. Den tror jeg egentlig ikke har selgt den da. Så nice. Kanskje jeg får noe mad cash. Jeg kan finne noen fine skjell. Det liker han sikkert. Sier vi. Se der ja. Mussel. Er det en bra ting? Liker han det? Ok, men nå er det litt ting. Det problemet er sånn. I det jeg får 4 items. Så er liksom inventoryen min bare ferdig. Oh, men jeg kan selge fisk hos Willy. Hvis ikke han er stengt på søndag eller noe sånt. Thank you. Here we go. Meg mot naturen. Please, jeg til en sardin. Gi meg den da. Takk skal du ha. Sardin. Sardin! Større sekk er det vi skal ha. Det er sant. Det er liksom prioritet nummer 1. Så i det vi får 2000, så er det vi gønner. Rett og slett. Men da må vi ha litt cashflow, liksom. Vi må ha litt income. Jeg vil ikke gi en guldsardin til Linus, for så greier jeg ikke. Kanskje jeg kan selge guldsardin? Hvor kan han være? Ok, her må vi starte leteaksjon. Linus er borte. Nei, hva? Nei, det er ikke Linus. Borgermesteren, basically, er borte. Hvor er han? Har du sett han? Hei. Tydeligvis ikke. Har du sett... Han er her! Halla. God evening. By the way, kompis, du har bursdag. Her har du en greie som jeg fant på stranda. Ja, vær så god. Hvorfor ser du så trist ut? Takk. Var det en dårlig gave?
Ok, jeg ga han i hvert fall en gave, men han så ikke ut til å bli superhappy. Jeg tror ikke han liker sjømat. Hvis du fikk sjømat på bursdagen din, hvordan hadde du reagert? Godt spørsmål, fair point, fair point. Jeg tar poenget. Jeg hadde kanskje ikke vært sånn superhappy om jeg fikk det. Jeg ville gi han en blomst, men jeg fant bare ikke en blomst. Typisk at jeg fant en blomst nå, da. Du, kompis, hva var det han ville ha igjen? Sardin var det. Ja. Vær så god. Og her får... Gir han oss penger? Har han penger? Han har penger, vet du. Mad stacks. 120 gull. Kjekt å ha. Men... oi, hva er det? Hæ? Vent. Jeg skal spise den. Steinugle. Hva betyr det? Jeg bare fikk den helt sånn casually. Hva skal jeg med steinugle? Jeg kan bare putte den i stedet. Ok. Nice. Her er det. Men nå er det sikkert alt for sent. Kan jeg tenke meg i hvert fall. Åh, nei da! Ok. Hallo? Jeg tror ikke han skal drepe meg. Han har sånn her sketchy Joja-opplegg her. Han ser ut som typen som kan svensk. Han heter Rasmodius. Aha, det hørtes ut som svensk navn. Ok. Ja, ja, han er mester av syv elementene og hele pakka. Ok, ja, han er trollmann, basically. Han er satanist, det er det han er. Svensk satanist. Hva er? Han er basically... Han er synsk også. Han er basically... Han er sikkert sammen med Lille Bendris, eller noe sånt. Han skal vise meg nå. Ok, dette er jo ikke sketchy i det hele tatt. Klokka er over 10. Se nå. Ikke prompt. Oi! Der har vi den! En geléklump. Jeg har sett det sånn før. Ja, det stemmer. Har jeg tatt syre? Ok, de heter Unimos. De vil ikke snakke med han. Skjønner jeg godt. Oi! Fornærmer han. Vet ikke helt hvorfor de har flyttet inn i samfunnshuset. Men det var ikke noe grunn til å flykte dem. Det var i hvert fall bra. Oi, der sa jeg nå. Men det, ok. Oh, ja, jeg fant noe på svensk. Det stemmer det. Han skal se på det på egen hånd. Det ser litt søssig ut. Kan du ta tilbake? Ok! Ser det ut som han tar et rom her? Hva slags måte var det å jette på? Og så kommer han inn døra. Ok, lite sketchy. Fant notatet. Språket er obskurt. Men han har kodet det. Ja, svensk er obskurt. Så vi, Unimos, vil assistere deg. Og... In return, altså vi vil ha noe tilbake, vi vil ha gaver fra denne dalen. Hvis du er i skjønn forenighet med skogen, så kommer du til å se den skjønne naturen av... Dette notatet her, eller... Jeg vet ikke, oversetting, vanskelig. Ok, jeg må være en med skogen. Hva betyr det? Tror ikke det er det du tenker på, Demetrius? Sniff, sniff, nei, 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 ikke noe sånt, ikke noe sånt. Aha! Kom hit. Ok, dette er litt skrevet. Burde vi høre på alt han har å si? Bare en måte å bli igjen med skogen på. Ok, du har masse ingredienser fra skogen. Ok, kult. Mose og sopp og sånne greier. Ja, ikke sant? Det er han som har den der LSD-drikken. Drikk må... Ok. Dette er litt... Kan jeg havne i trøbbel for det her? Jeg er litt bekymret. Men jeg drikker likevel. 37 pluss energi. Let's go. Men jeg ble også kvalm. Jeg døde. Eller? Uh-oh. Ok, dette er faktisk en syretripp. Rasmodius heter han. Han som lager LSD. Og jeg ser trær. Ja, dette er jo bra. Ja, dette er fantastisk. Dette er jo helt nydelig. Akkurat det jeg ville... Ja. Dette forklarer jo alt. Nå skjønner jeg jo alt. Disk. Wow! Nå er det... What? Jeg har forest magic? Nå kan jeg dekode den sanne meningen. Ok, så nå kan jeg forstå hva de der Unimo-folkene sier. Ok. Sovetid! Åh, level 2 fisking, faktisk. Nå kan jeg crafte bait, men jeg har fortsatt ikke en bra nok fiskestang. Jeg trenger penger, basically. Kan jeg få litt mer penger? Kan noen bare donere til meg? Ok. Dette er cash. Halla.
Hva gjør du? Bæsjer du? Hvorfor sitter du sånn? Åja, hun leser. Jeg trodde kanskje hun bæsjer. Eller tisser bak et kratt eller noe. Okay. Halla, hvem er det som er her? Åja, det var han, ja. Pierre's got the good stuff. Okay, dude. Okay. Hva mener du med the good stuff? Nå skjer det, folkens. Backpack upgrade. Let's go! Vi har mer plass! Largepakk! Jeg har 24 slots, let's go! Doner! Det stod collect rewards. Vær så god. Premie. Ni stykk! Ok, dette er worth. Dette er worth. Jeg tror bare vi trenger sånn å dreppe sånn 4 slim til. Og så får vi være med i klubben. Jeg føler de gutta der er sånn der, de bare lagde en klubb, sånn som alle gjorde på barneskolen. Sa de sånn, vi er kule klubben. Du får ikke være med før du har drept Jonas i C-klassen. Det er sånn, ok, så drept Jonas i C-klassen. Og så er det sånn, du er utvist. Men hei, verdt det for medlemskap i kuleklubben, am I right? En gang så hadde jeg noen litt rare venner på barneskolen som sa at jeg kunne få være med i Dragons-klubben hvis jeg tok og malte med sånn gjørme på hele siden av skoleveggen. På en sånn hvit vegg. Så skulle jeg male med gjørme. Stor skrift der det stod Dragons-klubben. Da fikk jeg være med. Så jeg gjorde jo det da. Jeg måtte på rektors kontor. Det var liksom premien jeg fikk. Og de banna hele Dragonsklubben. Så jeg fikk ikke, det ble ikke noe Dragonsklubb på meg. Det var ikke noe kult det. Jeg ble sendt opp til rektor. Det var det som skjedde. Så det var karma. Jeg trodde jo bare dette var en kul ting å gjøre. Jeg ville være med i klubben. Jeg visste ikke hva som skjedde i den klubben. Men, hei. Gotta do what you gotta do. Vent. Yo. Det er grunnen til at det er tomt i søppelkassen når jeg kommer opp. Wow, hvem er du? Angry. Han har ikke hilst på. Vaskebjørna. Du liksom. Hei, George. Jeg kom på riktig tidspunkt. Kan jeg gjøre den tjeneste? Kan du gå rundt og skremme vekk? Vaskebjørna. Ok, sorry, jeg har noe å innrømme her, George. Du skjønner, de vaskebjørna... ikke vaskebjørna. Du skjønner, det har vært meg hele tiden. Akkurat nå er det Linus, men det har vært meg. Det er jeg som har gått rundt og rotet i søppelkassene. Jeg skal skremme dem vekk, så at de ikke kommer... vel, du skjønner... Jeg kan finne sjeldne ting. Linus, det var deg? Vel, ikke ha dårlig samvittighet, jeg har gjort akkurat det samme. Jeg skal ikke skremme deg. Hot fresh food? Nå har jeg mer dårlig samvittighet for at jeg har letet i søppelkassene. Etter loot som Louis kunne ha fått. Jeg vil ikke ta det fra han. Tror jeg det er noe gærent med det? Oi, oi, her er det valg. Ja, det er disgusting! Jeg synes det er helt greit. Ja. Ja. Han gjør ikke noe skade. Det er helt greit å grave litt i søpla. Hvis noen kaster noe bra. Da har jeg fikset det, George. Jeg skremte de unna. Og der. Ikke sant? Nei! Busted. Wait. Ikke si at han blir skutt nå. Ikke skyt Linus, please. Ikke skyt han, ikke drep han. Ikke gjør det. Kan man dø her, eller? Jeg vet hva du har gjort. Nei. Skal han kvele han til døde? Hey, Gus er en good guy. Hvis du trenger mat, bare spør. Jeg vil ikke at noen skal være sulten her i Pelican Town, Pelikanbyen. What? Han har zucchini fritters. Skal han gi det til Linus? Vent, jeg skulle ønske han bøsta meg i stedet. Jeg har jo rota utenfor deg kjempemasse. Og så gir han det til Linus. Vet du hva? Nå er jeg misunnelig på Linus. Gi det til meg. Jeg står også bak her. Kan jeg få litt? Hva var det jeg kunne bruke for å lage furnace? 20 kopper og 25 sting. Det har jeg nok. Yeah. Furnace! Let's go! Jeg kan putte den bak her. Jeg kan flytte det etterpå, tror jeg. Eller? Nei, det kan jeg ikke. Ok, jeg kan bare lage en omgang fra bare en furnace. Det er jo fullstendig mening. Ok, vi rakk det. Vi tjente ikke mye penger. Men litt fisking. Det gikk fint.